God dag. En video jeg skal løse oppgave 4.41 i boka Sigma 1T. Ja, det gjelder spiringsprosenten på agurkfrø, som er oppgitt til å være 65% på pakken. Han Per, han sår 8 frø. Det første på A forklar hvorfor vi kan bruke en binomisk sannsynlighetsmodell. Ja, for at vi skal bruke en binomisk sannsynlighetsmodell, så må det være kun to muligheter. Det er krav 1. Kun to muligheter. Kun to muligheter. Ofte nevnt som suksess eller failure. Og det har vi definitivt her. Enten så blir den agurken en bare liggende som et frø, eller så blir det en plante. Så første krav er tilfredsstilt. Krav nummer to, uavhengighet. Dere er litt mer i tvil, den kan vel kanskje si at ok, det er litt uavhengighet kan være et vanskelig krav å stille tilfredsstill, men den kan i hvert fall argumentere for at her er det uavhengighet. Du slenger 8 frø ut i, du grener 8 frø. Om det ene frøet vokser opp, så bør det ikke ha noe innflytelse på neste frø. Men nå kan det jo kan det jo tenkes at det at et frø begynner å bli en plante, at det da dermed tar en del av næringen fra det andre frøet, men vi kan se bort ifra. Vi kan si at her har du uavhengighet. Og det tredje er konstant sannsynlighet. Konstant sannsynlighet, og her kan vi argumentere for at ja, det står på pakken at det er 65% sannsynlighet for at agurkfrø skal bli agurka, og den sannsynligheten er konstant. Så alle tre kravene er tilfredsstilt. Vi har kun to muligheter. Enten så blir det agurk, eller så blir det ikke. Vi har uavhengighet. Om frø 1 blir agurk eller så har det ikke noe betydning for frø 2, og sannsynligheten er konstant og lik 65%. Da har vi kommet til B. Hva er sannsynligheten for at ingen frø spirer? Ja, og da kan jeg ha brukt den binomiske sannsynlighetsmodellen, men her er det faktisk enklere å si at det er sannsynligheten for at det ikke suksess, gange med bla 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 bla, sannsynligheten med ikke suksess. 8 gang, og så lik P av ikke suksess i 8. Hva er sannsynligheten for at det ikke er suksess? Ja, det er jo sannsynligheten for ikke suksess. Det er jo 1 minus sannsynligheten for suksess. Og sannsynligheten for suksess, det er jo 0,65, så det blir jo da 1 minus 0,65. Det er 1 minus 0,65 som er lik 0,35. Så sannsynligheten for at ingen frø spirer, IFS, ingen frø spirer, sannsynligheten for det er 0,35 opphøyd i 8, som er lik. Sannsynligheten for at ingen frø spirer, det er 0,35 opphøyd i 8, som er det samme som 0,00023, i hvert fall tilnærmet lik. Ja vel, da går vi på C.
Hva er sannsynligheten for at ett frø spirer? Da må vi bruke den binomiske sannsynlighetsmodellen. Hvordan er den? Jo, sannsynligheten for at x er lik r, den er lik n over r, gange p oppbøyd i r til, gange med 1 minus p oppbøyd i n minus r. Og her er da n. Det er like antall forsøk, det er 8. R er antall suksess, den må være like 1. Sannsynligheten er fortsatt like 0,65. Og 1 minus p, den er lik 0,35. Så da har du sannsynligheten for at x er lik 1, er lik 8 over 1, gange 0,65 for de første, gange med 1 minus 0,65, som er 0,35. Vi får prøve å skrive det som 0,35 heretter, oppbøyd i 8 minus 1. Og ja, regner vi ut det, så får vi at det er tilnærmet lik 0,0034. Ok, det var sannsynligheten for at to frø spirer. Ja, vi må fortsatt bruke den binomiske sannsynlighetsmodellen. Sannsynligheten for at x er lik 2 er lik 8 over 2 gange 0,65 i andre. Gange med 0,35, for det er 1 minus oppbøyd i 8 minus 2, som er 6. Eller tilnærmer like for 0,022. Hva er sannsynligheten for at høyst to frø spirer? Og det da må man, hvordan kan det skje? Jo, det kan være at ett frø spirer. Ingen frø spirer. Eller to frø spirer. Og nå har vi jo regnet ut alt det der. Så det er altså sannsynligheten at x er lik 0, pluss sannsynligheten for at x er lik 1, pluss sannsynligheten for at x er lik 2. Da er det to eller færre frø som spirer. Og siden vi har regnet ut alle de sannsynlighetene fra før, så putter vi inn tallene for det. Det er 0. 0,00023 pluss 0,0034 pluss 0,022. Og det er tilnærmet lik 0,026. Ok, det var hele oppgave 441. Takk for meg.